og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi smake på det vi fikk i vår aller første munchpack. Hvis ikke dere har sett videoen der vi åpner den første munchpacken vår, så linker vi den under her, så dere kan se på den etterpå. Men vi bare hopper rett i smakinga. Jeg har høye forhåpninger, og det virker som dette er mye bedre enn det som vi fikk i Tokyo Treaten i hvert fall. Det første vi har er de her. Det er Signature Snacks Mini Snaps Crackers. Hot and spicy. Lukta ikke så hot and spicy, men... Hva lukter hot and spicy sånn? Hot and spicy. De hadde mer smak enn jeg trodde. De var hot and spicy. Mm. De her hadde sikkert vært kjempegode med en smørost på. Ja, eller en brie. Mm-hmm. Jeg tror hvis du skal ha de her, så må du spise nøytral ost, ikke med sånn, ikke noe sånn crazy greie. Men de var veldig gode da. Så har vi noen sure slanger vi skal smake på. De her ser jo virkelig ikke så ille ut. De her gleder jeg meg til, for jeg er veldig glad i surt godteri. Vanskelig å åpne, men bortsett fra det så. Oh, jeg vil smake på en grønn, og du kan du smake på en blå. Ja! Litt dumt å spise den rett etter vi har spist den sterke kjeksen. Altså den smaker, altså det er godt, det er sånn smågodt liksom. Jeg synes den smakte så lite. Min smakte ganske bra egentlig. Ja, ok, det er bare det at jeg, for jeg merker at munnen min er litt sånn on fire etter den kjeksen. Men det smakte sukker liksom, det smakte sånn typisk sånn smågodt ting, ja. Med sukker på. Sånn surt godteri. Smågodt. Men det var godt. Så har vi Sour Dudes, Sour Straws. Sour Dudes. Det jeg merker med godteri som det her, når det blir så kunstig farge på det, så blir jeg litt sånn, men... Mye sukker. Utenpå liksom. Hva forventer du? Det stod at det skulle være blue raspberry, og jeg smaker jo et hint av bringebær. Altså, den var god, men den var litt for kunstig, synes jeg. Jeg skulle hatt den mye, mye surere. Ja. Den var jo ikke noe sur i det hele tatt. Han smakte egentlig bare litt sånn kunstig, som jeg... Det er sånn typisk ting som du liker når du er liten, men nå så ble det litt for sånn kunstig til at du egentlig ikke liker det i det hele tatt. Så har vi de sukkertøyene som du skal liksom stable opp på hverandre. Da har vi delt dem i to, sånn at jeg skulle få to smake hver. Så vi bør jo egentlig smake på begge, yeah. Eller alle fire. Da har vi... Go for green! Go for green! Ja, yeah, go for green da. Ja. Altså, den smaker ingenting. Ok, go for blue. Ikke din, heller? Jo, men det er ikke mye. Altså, jeg regner med at dette skal være noe grønt eplegreier, for det er vel det jeg kan hjelpe meg frem til, men... Men... Det smakte veldig lite. Ja, skal vi se på det. Det smaker like lite, den her, da. Altså... Jeg smaker at det er forskjell på de to her. Ja, det gjør jeg også. Men jeg smaker jo ikke nødvendigvis noe smak av det for det. Nei, det var veldig lite smak. Men, en morsom idé da. Vi fikk jo også denne pennen som skriver i sånn sukkerlake ting. Altså, ikke sukkerlake, hva heter det da? Sånn fruktting. Men den skal vi spare til en bakevideo, så vi kan bruke den på en kake. Så den smaker vi ikke på i dag. Så den siste tingen vi har å smake på er da disse hummerpennene. Chipsen. Ok, hvorfor... Lukta det ikke godt? Lukta. Nei. Jo. Jeg har nødt til å lære meg å slutte å lukte på ting. Ser det helt med mat, da? Ja. Det var god da. De smaker sånn cirka 10 ganger bedre enn det de lukter. Altså sånn cirka.
etter å ha regnet på det, så... Jeg har ikke spist veldig mye hummer i mitt liv. Jeg tror jeg har spist hummer én gang, nei, to ganger. Ja. Robin brukte det i en risotto en gang, og så har vi spist det bare hummeren. Men det var ikke noe høydere det her heller. Nei, altså det blir jo ikke noe sånn, dette smakte hummer. Nei, og så plutselig at det her er ikke akkurat det sånn potetgull jeg hadde klart å sitte og kose meg med på lørdagskvelden. Jeg ser for meg at det kunne vært, det kunne vært godt å ha en bolle ved siden av hvis du skal ha reker og loff på en fredag eller lørdag, liksom. Og så men har du et sånn, ikke til kos, egentlig. Nei, ikke til kos. Da tror jeg det hadde blitt litt sånn kalmenøst til slutt. Nå gleder jeg meg til å gå og ta meg litt vann. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Vi kommer tilbake med en ny taste test og unboxing av Munch Pack neste måned. Det lover bedre enn Tokyo Treaten, selv om ikke alt er liksom kjempehøydere, Og vi linker også nettsidene til Munch Pack under her, så hvis dere har lyst til å gå inn og lese om det, og se hvordan dere kan få deres egen Munch Pack, så kan dere gjøre det. Konseptet er jo det at det skal være snacks og godteri fra hele verden, og det liker jeg, fordi at da kan vi få prøve litt en del forskjellig, da. Men vi får se hvordan det går neste måned. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!